går her oppe, hvor det har vært noe på lokalnyhetene om hendelser. Folk vil jo alltid prøve å finne naturlige forklaringer på sånne ting. Men hvis man oppsøker åsted og leter etter spor, er det ikke vanskelig å finne ut at det er troll som har vært på ferde. Hvorfor skal ikke folk få vite hva som foregår her? Skru av det kameraet. Nå. Tror du Michael Moore ga seg til første forsøk? Tror du det? Det er ingen her som tror på Gud eller Jesus. Nei, det er ingen altså. Da blir det festivalspråk. Da er det sikkert litt tid da, før han kommer med det. Da tror jeg ikke han filmer. Jeg synes jeg skal lære oss et sted. Hovedgruppen er bergtråd og skogsråd. Men se her, Thomas. Neis. Raglefant, tusselav, vintusse. Tra! For faen! Kom ut! Du, jeg skal faen ikke inn der, altså. Muslim, sant? Jeg er muslim, ja. Muslim? Det er greit. Det vet jeg ikke.